Da skal vi ha et lite ordskifte mellom eller med Erik Arnesen og Birger Svihus. Dere begge trygt forplantet, eller dere trygt innenfor det etablerte ernæringsregimet I Norge, det må vi kunne si. Den som tier samtykker. Da et ja. Og da har vi første spørsmål, første utfordring. Det jo en ting nesten alle enige om, og det at sukkerinntaket må ned. Og det skjer ingenting. Absolutt ingenting. Det går snarere I gal retning enn I riktig retning, til tross for at sukkerinntaket går bittelitt grann ned, eller litt ned, så har vi fremdeles smågodt I gripehøyde til toåringer. Vi har en flora av sukkertilbud på NSB, har de noe som kalles NSB-automat, hvor du får kjøpt lefser, quicklunch, noen ferdige solbær-toddy-blandinger med gudene vet hva oppi. På T-banestasjonene I Oslo så har samtlige T-banestasjoner nå mer eller mindre en sukkerautomat, hvor man får kjøpt cola, sjokolade, søppel, for å si det på godt norsk. Kostreform Oslo Akershus ved Anders og meg, vi var så modige at vi sendte et godt gammeldags brev. Det en løgn, vi sendte en e-post. Men til alle stortingsrepresentanter som stilte til valg ved forrige stortingsvalg, og stilte 9 spørsmål om begrensning av tilgangen på sukker. Det var en som kanskje muligens trodde at det kunne være en slags idé å gjøre noe med det. Hva mener dere? Og hva har dere gjort for at sukker skal bli mindre tilgjengelig, spesielt overfor barn og ungdom? Birger? Jeg vet ikke om jeg egentlig har rett til å mene så veldig mye mer om det enn, eller kanskje til og med bør mene mindre enn det enn en politiker vil mene, for dette ikke et faglig spørsmål, det mer et politisk spørsmål. Men det som jo med alle, det jo veldig flott å fokusere på noe alle enige om, for alle jo enige om, det vel ingen som mener man bør spise mer sukker, takk og pris, alle mener vel man bør spise mindre, så det veldig positivt, og derfor så det jo klart for et ernæringsmessig synspunkt, så det veldig positivt om man kunne fått sukker for å bruke enda mer ned. Jeg jo blant deg, og jeg jo en beinhard rasjonalist, og jeg mener jo at jeg tror på matkemier, og jeg mener jo at kunstige søtningsstoffer har en god del av æren for redusert sukkerkonsum, og derfor så synes jeg det litt uheldig at kunstige søtningsstoffer har fått såpass mye negativ omtale. Det tross alt et mye bedre alternativ enn sukkerbrus og spiser kunstig søte brus, eller drikker kunstig søte brus, for den som har et overvekstproblem, eller for den som sliter med blodsukkerreguleringen. Så det mener jeg igjen et eksempel på et type resonemang som jeg mener viktig å holde fast på. Vi skal ikke ha en aspartam, stevia, sukrin debatt, men det fint. Erik? Ja, nå har ikke jeg så mye besluttende myndighet, I hvert fall ikke som privatperson, så jeg kan ikke si at jeg har æren for å ha gjort så mye med befolkningens sukkerinntak, men det absolutt noe som jeg veldig opptatt av og helt enig I med det du sier, at det må begrenses enda mer, og ja. Og da gjennom mange ulike strukturelle tiltak. Jeg jo mer tro på det enn å bare komme med en stor kampanje eller få folk til å
informere folk om det. Det må gjøres noe med tilgjengeligheten, pris, også, og normer. Ja, og det budskapet, det var Robert Lustigs klare budskap på høstkonferansen for 2 år siden. Politikere må på banen, og da dere fagfolk, dere skal påvirke politikerne, og vår erfaring i kostreform at politikerne punkt 1, ikke interessert i kosthold, punkt 2, ikke interessert i kosthold, punkt 3, ikke interessert i å fjerne kosen fra folk. Barn må ha rett til smågodt som alle andre. Hva gjør vi? Ja, det inntrykket har jeg også veldig ofte. Jeg vet at helseministeren har på programmet nå i desember skal han ha et møte med den her såkalte næringslivsgruppa si, da, hvor han vil starte diskusjoner blant de som sitter på toppen av Mat-Norge om å senke sukkerinnholdet i matforsyningen. Så det er jo, det høres jo lovende ut. Men så vet jeg jo også at politikerne er ganske redde for det å ta, de mener at de tar fra folk valgmuligheter og sånt, ikke sant? Ved å fjerne sukker, og jeg synes det er et veldig forskrudd syn på valgfrihet, da, at man skal ha frihet til å spise så mye sukker man vil, for eksempel. Det ikke det valgfrihet handler om. Nå har helseministeren klart å forby privat import av vitaminer og mineraler, som jo allerede livsfarlige. Så kanskje han også kan begynne å se på sukker. Anders? Ja, det er jo slik at dere, både jeg og Jan, vi spiser kanskje litt annet enn det myndighetene anbefaler, og det jo sikkert veldig mange her også, og det jo et mylder av ulike dietter og råd i ulike ukeblader og tidsskrifter og aviser og på nettet og så videre. Så man hører om den ene kostholdsdietten etter den andre. Og alle påstår at de sitter på en slags form for sannhet og en slags form for den eneste gode veien til frelse, om det man er veganer, om man er vegetarianer, man spiser mye kjøtt, mye fett, lite fett. Og det er veldig vanskelig for veldig mange å orientere seg i det mylderet av meninger og ulike måter å spise på der ute. Hvordan skal man klare å håndtere den overfloden av kunnskapen da, som man har fått nå med internett og all den tilgang man har på kunnskap? Det vil si at jeg som mann i gata kan gå inn på et medisinsk database og finne opp tidsskrifter. Jeg har utrolig tilgang på kunnskap. Og det er klart at hvordan skal man som litt frustrert mann i gata, man føler at man får høre noe ett ting en dag, så en annen dag får man høre at fett er farlig, og så får man høre at fett er greit, og så er smør farlig, og så er det ikke det allikevel, og så er mettet fett livsfarlig, og så er kjøtt plutselig kreft, fremkallende. Det er veldig frustrerende for veldig mange, og blant annet mange som her også, som føler at det en sånn frustrasjon om at det så utrolig mange meninger, og det vanskelig å orientere seg i junglen da. Ja, det er egentlig bare en måte å... Det er bare egentlig bare et svar på dette, det er jo kunnskap. Men det som det er jo lett å si det, men det er jo vanskeligere å gjøre det for i praksis. Men det som jeg tror er viktig, hvis jeg skal komme med en oppfordring, så vil det være at alle begynner med det fundamentale, altså begynner med å lese noen grunnleggende næringsbøker, for å lære dere om det fundamentale rundt maten. Og så, hvis man har det, så er man egentlig rystet godt, hvis man klarer å tilegne altså, den kunnskapen, for det er ikke noe kontrovers rundt det fundamentale, i hvert fall veldig lite, la oss si det, veldig lite kontroverser rundt det fundamentale virkningsmekanismen i kroppen og så videre. Det begynner å bli veldig kontroversielt, det er når man skal anvende den kunnskapen til praktisk råd. Det er noe jeg nå har fortalt at jeg mener faktisk myndighetene har snublet. Så det viser seg at der er det behov for å tenke selv. Men, og det flott at man tenker selv, men ryst dere med den grunnleggende kompetansen først. Det kan man finne i en hvilken som helst næringsbok. Flere gode bøker utgitt på Universitetet i Oslo. Jeg har utgitt et par bøker og kommer snart meg til, og så videre og så videre. Det er mange gode bøker. Det er...
Og da vil jeg oppfordre dere til å velge gode, altså skolebøker i han egentlig, det fine deg. Det ikke noe galt med deg. Så det egentlig svaret. Ja. Ja, jeg litt enig i det at det med ernæringsfaglig allmenndannelse er jo kanskje litt av svaret på det. Og det er jo helt at være interessert, det kan være et godt råd i seg selv, hvertfall for veldig mange som kanskje ikke har interesse i dette fra før av, og som bare ser på overskriftene og rister på hodet og trekker på skuldrene, som blir bare handlingslammet av det. Ja, var det ferdig? Ja, bare det kanskje. Men nei, for det som jeg tror også er viktig, det her er vi jo selvsagt helt enige, og det som også er viktig, litt sånn, som jeg kanskje vil si, i tillegg til kunnskap, det er hold hovedet kaldt. Og det er ikke lett, men man må faktisk prøve å holde hovedet kaldt. Ikke, man må, det som det engelske mennene har et veldig godt ord, så heter dispassionate. Man bør tilnærme seg ernæringsfaget følelsesløst og iskaldt, fordi at det er så mange, altså ernæringsfaget er så komplekst, det er det. Og jeg håper at denne oppskriften min for en tilnærming til ernæringsfaget var noe dere kan ta med dere. Men det er så komplekst at man må ta det viktigste først og ikke la seg rive med av de små detaljene, sånn som har blitt gjort for eksempel i diskusjonen rundt rødt kjøtt, der man har latt seg rive med av en mulig sammenheng mellom et enormt høyt rødt kjøttinntak og tykktarmskreft, og så latt det dominere kostholdsrådene, ikke sant? Det er et eksempel på en faglig feil som viser at selv ekspertene gjør disse feilene. Og dere kan tenke deg hvor lett det er for dere å gjøre de samme feilene. Når selv ekspertene gjør de. Så hold hovedet kaldt, det er også, tror jeg, godt ord. Det er kanskje noe med å få ting på trykk, for de som var i denne studien, man så jo ikke på hva gjorde de ellers. Trente de, røkte de, og så videre. Et veldig godt kostholdsråd kan kanskje være å slutte å kjøpe VG og Dagbladet. Selv om det var veldig stas å få ting på trykk i Dagbladet før, altså. Men kan jeg kanskje lov å kommentere det, for det tror jeg, der peker du på, setter du fingeren på et stort problem. Det er at ernæring er blitt en del av underholdningsindustrien. Altså, det å ha sensasjonelle oppslag, og jeg har selv blitt brukt av journalister til det. Ikke sant? Altså, hva skal man gjøre da? Skal man aldri svare på telefonen for journalister? Det blir jo galt. Men poenget er at mediene dessverre bruker ernæring fordi folk er interessert i det, for det er vanvittig viktig, det er det, og bruker det til å selge aviser. Vi har veldig mange her som gleder oss til den brytekampen mellom Drevon og Polisinski, altså at det hele avgjøres sånn regelrett sånn ringside. Men jeg skal avslutte min sekvens her med å spørre deg, Erik. I går hadde vi rektor for Tønsberg medisinske skole her, som redegjorde litt for de ulike utdanningsretningene innenfor ernæringsfaget. Og i dag er det jo like mye som det er et mylder av forskning og teorier og meningsstemmer der ute, så kan man utdanne seg til kostholdsveileder, ernæringsterapeut, ernæringsfysiolog, klinisk ernæringsfysiolog, og sikkert flere også. Hvilke tanker gjør du deg om det, Erik, at det er ulike utdannelser som angriper problematikken, ofte helt forskjellig? Ja, jeg kan jo ikke si, altså jeg har ikke noen forutsetning på å si egentlig om det er hverken bra eller dårlig. Altså, ulempen gjør jo at det finnes utrolig mange med ernæringsfaglig bakgrunn, enten det med ernæringsfysiologer eller ikke, men tilbudet der ute,
det ikke nok stillinger til dem. Det det som problemet. Spesielt, ja, det veldig stor forskjell hvor i landet du bor, da. Men det nok det som den store utfordringen, hvordan skal man sysselsette alle sammen. Men jeg har, som du sier, det så mange ulike utdanninger nå, at man, det vanskelig å ha oversikten, og det har jeg nesten gitt opp å få selv også. Men det et problem? Det positivt, eller det positivt om man på Tunsberg på ernæringsterapi velger en annen innfallsvinkel til ernæringsfaget enn man gjør på universitetet? Ja, det ser ikke noe at det skulle være noe negativt i alle fall, men man bør kanskje være tydelig da, på hva slags bakgrunn man egentlig har. Og det jo litt, i dag finnes ikke noen, det ingen som beskytter titel, hverken for det ene eller det andre, så kanskje det bør komme en gang som den som får råd fra de forskjellige personene kan ta et informert valg da, i hvert fall. Får jeg lov å... Ja, fortsett. Men det, det som jeg ville sagt da, var at det som viktig er at den faglige kvaliteten god. Og jeg jo obligat, jeg harbarket faktafrik, og føler nok at det enkelt retning i en ernæring som basert på en verdensomfatning som ikke jeg deler, så snakker ikke om karbohydrat eller fett eller så videre, jeg snakker om hvilken vitenskapelig grunninnstilling man har, og den er viktig at det blir tatt vare på, at det solid faglig basert, uten at jeg vet noe om hva som det faglige innholdet. Men det bør i hvert fall være bra. Det som fordel med de universitetene og de statlige høyskolene er at der er det kanskje mer kvalitetssikring på akkurat det området. Da det åpent for spørsmål fra salen. Det noen som har noen spørsmål de ønsker å stille? Ja, jeg kommer. Dere snakker om at politikerne ikke vil bestemme over folk. De bestemmer jo ganske mye da. Vi har sluttet å røyke veldig mange. Det var noen som bestemte det. Alle var enige med at røyking ikke bra. Og det virker som alle også er enige med at 28 kilo sukker per person i året heller ikke bra. Hvorfor kan man ikke bestemme at man gjør noe med tilgjengeligheten på sukker, akkurat som man har gjort med røyk? Er det økonomi som står bak her? Sukkerindustrien og næringsmiddelindustrien? Jeg vet ikke. Hva tenker dere rundt det? Jeg spør meg veldig ofte om akkurat det samme. Og det er jo ofte i møter med helsepolitikere, og de sier at ja, men vi kan jo ikke forby alt. Det er jo liksom det standardsvaret, som ikke er noe godt svar, synes jeg da. Og det er kanskje litt drastisk å forby en matvare også sånn uten videre, men i hvert fall å gjøre det mindre attraktivt å velge den, det bør jo være et lite problem. Men hvorfor den gjør det, at det vet jeg ikke. Altså, det er jo klart at det finnes jo sukkeravgifter i landet som gjør at myndighetene får inn penger, så klart, når folk kjøper de varene, og at det blir betalt sukkeravgift. Men den avgiften gjelder også på lettbrus, for eksempel. Så jeg vet ikke om det er det eneste argumentet de har innklart. Og det er også på Farris, sånn at dere vet det, at det sukkeravgift på Farris. Jeg tror det vil nok, jeg mener nok blant de som mener det vil være galt å forby sukker. Altså, sukker er tross alt noe helt annet enn, altså sukker er et ekstrakt i for grønnsaker. Det er ikke noe unaturlig i det, problemet er når man spiser for mye av det. Så jeg tror det riktige å gjøre, det er jo altså påvirke folk til å gjøre riktige valg, og unngå å manipulere folk til å spise mye sukker, som jo er det som er realiteten i dag. Hvis du ser
I hvis du går på kino for eksempel, så det jo reklame for sukkerprodukter som dominerer, eller andre usunne produkter. Så det et veldig langt stor forskjell mellom å forby sukker og forby å promotere sukker. Så jeg mener vi bør heller fokusere på å promotere, at vi bør heller sørge for at det ikke lenger lovlig å manipulere folk til å spise mye sukker. Hvis vi bare klarer å få til det, så har vi jo kommet veldig langt. Men man må ikke glemme at sukker ikke, altså sukker ikke, det liksom i seg selv, det mengden vi spiser er problemet. Men det ikke også litt problemet mengden matvarer som tilsatt sukker? Mm, mm. Hvorfor skal det være 20% sukker i sushi? Mm, mm. Eller 12% i kaviar? Ja, altså hva, og her, dette, nå har vi snakket om sukker i snart 20 år. Det har ikke skjedd. Ja, veldig godt poeng. For det som man skal må være klar over, det fundamental mekanisme. Det at det er tre matvarer som billigere enn noen annen matvarer. Hvis man tar med vann, så det fire. Og de tre sukker, mel og plantefett. Disse tre koster, jeg pleier å si 5 kroner kiloen, det nok en liten overdrivelse, men det koster i hvert fall mindre enn 10 kroner kiloen for industribruk. Enhver bedrift som vil gjøre penger på å produsere mat, tjent med å stappe så mye av disse inn i maten som mulig. Spesielt sukkeret, som jo like fra evolusjonært tilpasset og blir trigget av, men også de andre. Og der det et fundamentalt problem. Det økonomiske mekanismer driver maten til å inneholde så mye av disse minst næringsrike og mest energitette matvarene som mulig i maten. Salt. Mm? Er det salt? Ja, altså salt også jo et problem. Men salt jo ikke kvantitativt viktig. Altså det her snakker vi om ofte som inneholder, altså mer enn 50% av maten i disse stoffene. Men salt jo også et problem i seg selv. Spørsmål, dere da. Birga Svihus, du sa at du var en hardbarket fokusert på forskning. Og nå hevder jo kostreform ganske klart at veldig mye forskning viser at det ikke finnes sammenheng mellom mettet fett eller fetter og hjerte- og karsykdommer. Når du snakker om kjøtt, så snakker du om magert kjøtt flere ganger, og magert, mens vi lærer jo hverandre at vi skal ta med hele fettbrenna. Da lurer jeg på hva det som mangler når vi har forskning på dette, for at du skal bli omvendt til vår tankegang. Ja, det jo søndag og kirketid, så det kanskje på sin plass å snakke om omvendelse, men... nei, altså, når det gjelder metafett, så innrømmer jeg rett og slett, og det sier jeg prøver, altså, det ikke lett å få fram nyanser, men jeg... vet faktisk ikke hva jeg skal mene om metafett og hjerte- og karsykdommer. Det mye god forskning, helt enig med deg, som indikerer at det var kanskje en faster konklusjon å si at metafett fører til hjerte- og karsykdommer. Så jeg har prøvd, jeg har lest og prøvd å gi opp en mening, men jeg klarer ikke å gi opp en mening. Så jeg på en måte melder pass med å konkludere. Det det jeg gjør. Men jeg synes det veldig morsomt og interessant at jeg trenger ikke ta stilling til den problemstillingen. Det det som jeg synes morsomt for oss å kunne si at det generelt stofefett, for eksempel, ikke en spesielt farlig kilde til energi. Og at han faktisk, jeg bruker den innen det etablerte, jeg kan holde meg innen det etablerte og fremdeles konkludere med at det farligere å spise mye karbohydrater enn å spise mye store fett. Nettopp av den grunnen som jeg håper kom klart fram, at store fett, selv store fett, mindre enn 50% de mettet fettsyrene som noen tror kan føre til hjerte- og karsykdommer.
Og de mettefettene er kanskje da like risikable som karbohydrate, men når du da spiser store fett og får mer enn 50% av det fettet som ikke er regnet for å være risikabel, så blir min konklusjon at det bedre å spise store fett enn karbohydrate, for eksempel, med tanke på hjerte- og karsykdommer. Så derfor så tenker jeg, ok, jeg trenger faktisk ikke så å trekke slutninger der på noe som er veldig vanskelig. Men jeg kommer egentlig frem til i veldig stor grad samme resultat som du kommer frem til. Men da må du ikke si snakke lenger om mage og fett. Jo, men altså, poenget er at hvis du har et overvekstproblem, ikke sant? Så da er det ikke lurt å spise fett. Ikke sant? Ja, da, jeg vet hva du mener, men jeg mener ikke det. Altså, da er det, altså, selvsagt må man jo få noe fett. Altså, man må noe, få noe energi inn i maten. Men man har altså spist for mye energi, og da har man spist for mye av karbohydrate og eller fett. Det er det som er fakta. Og man kan selvsagt velge å redusere på karbohydratentaket, og fortsette å spise like mye fett. Da vil man også gå ned i vekt. Så det er ikke så vanskelig egentlig akkurat det der. Men altså, magekjøttprodukter er i hvert fall veldig gunstige med tanke på energitetthet. Erik, hva tenker du om mettet fett? Ja, nå skal jeg i alle fall ikke konkludere med noe som helst og si hva svaret er, fordi jeg for tiden jobber med nettopp det spørsmålet sammen med noen andre eksperter i Nasjonalt råd for ernæring, så kommer med en uttalelse eller en rapport om det til neste ja, til våren. Det er jo en... Ja, altså at jeg jobber med i Nasjonalt råd for ernæring med en rapport om det er spørsmålet om mettafett, kanskje spesielt melkefett, som vi har fått i oppdrag fra helsedirektoratet og svare på det. Så jeg skal ikke konkludere med hva som er bra eller ikke. Og jeg vil egentlig si at det er min fordel. Jeg mener at det er en fordel, for at jeg egentlig ikke bryr meg så veldig. Eneste jeg er interessert i er om man kan si at det finnes evidens, eller si at det finnes belegg for den og den påstanden. Men om smør er sunt, for eksempel, det er ikke så viktig for meg at jeg har noe spesiell interesse av det i seg selv. Hvor mye tillegger dere evolusjonsbiologi i ernæringsforskning, Birger? Det er egentlig det samme spørsmålet som hvor mye vekt legger man på fysiologien. Fordi at det er den på en annen måte. Altså, evolusjonen kan muligens hjelpe oss å forstå hvorfor man har blitt de man har blitt. Ikke sant? Altså, hvorfor må vi få vitamin C under kosten? Jo, fordi vi er tilpasset en diet med mye vitamin C-holdige matvarer, og dermed så har kroppen sluttet å syntetisere vitamin C. Det er på en måte en slags resonemang som jeg synes er veldig morsom å bruke. Og tilpasninger. Så jeg synes det er kjempeinteressant å tenke på hvem har blitt utsatt for opp i denne historien, og hvordan det har endret oss fysiologisk. For det er det som jeg synes er spennende. Og det kan lære oss noe. Det kan bruke som ett redskap til å si noe om hva som er muligens skal være spesielt gunstig eller ugunstig å spise. Erik? Ja, vi tror jo på evolusjon, det kan jeg i hvert fall si da. Og det er, som Stine sier, så har det jo det har hatt en veldig stor betydning for behovet for næringsstoffer og sånn, men det blir veldig lite brukt til å understøtte kostholdsrådene, det blir det. Så vi vet jo ikke så mye om hva våre eldste forfedre har spist og sånn, og da hvis vi snakker i et evolusjonært perspektiv, så må vi jo
mange millioner og tilbake I tid, ikke bare tilbake til, til steinalderen for eksempel. Det, men det, evolusjon det jo alt I både biologi og medisin. Kjempeviktig. Der, hvis jeg får lov vil gi en kommentar til det som litt morsomt, som, som mange ikke tenker på det at evolusjonen jo ikke først og fremst noe som har foregått for millioner år siden evolusjonen den har fortsatt opp til vår tid evolusjonen har endret mennesket genetisk lenge etter den landbruksrevolusjonen for eksempel altså der man har for eksempel sett at at genet som styrer amylaseproduksjonen I spytt har endret seg som følge av at mennesker har begynt å dyrke jorda, for eksempel. Så, så det, det på sett og vis en misforståelse at evolusjonen trenger sånn 100.000 eller millioner år på virke. Den kan virke på noen få tusen år, faktisk. Så kan men ta kort amylaseproduksjonen. Mange her vet hva den Mange vet hva amylasefunksjonen men ikke alle. Bare ta det først. Ja, altså, amylase, det stivelsespalten enzym som, som skilles ut I spytt. Det det. Det et enzym som, blant de mange enzymene, som skiller ut I kroppen for å kunne bryte maten ned til, til næringsstoffet som jeg kan absorbere og nytte I oss av. Da det et kort spørsmål til begge to, og det Hvis du skulle gjort noen endringer med kostholdsrådene, hva ville du gjort? Først Eirik, og så Vigir. Altså, jeg må jo si at jeg selvsagt like enig med Birger som alle andre, at kostholdsrådene alltid må endres. Det jo nettopp derfor sitter I nasjonalt fornæring, og det har lyst til å endre dem. Men akkurat hva som bør endre seg, skal jeg si at det blir mer matvarebaserte kostholdsråd. Og det jo, vi jo på god vei til det. Men å gi råd om matvarer, og først og fremst ikke næringsstoffer. Birger, for siste ordet. Ja, jeg har jo egentlig, det var det foredraget mitt handlet om, men jeg mener jo det mye som må tas tak I. Men hvis jeg skal si bare en ting, så det oppfatninger av forholdet mellom karbohydrat og fett. Der trengs det nyansering. Det har altså vært slik, og dessverre I alt for stor grad, så det slik enda, at man har det som jeg kaller en høykarbofanatisme i fagmiljøet. Som har sin historiske årsdager, som Erik veldig fint redegjorde for, det å få alle til å innse at det å promotere unyansert et høyt karbohydratinntak på bekostning av fett, det var rett og slett en faglig tabbe. Hvis man bare kunne sagt det, så hadde vi så hadde veien videre og mye, mye lettere. Og da må vi også sette strek for denne seansen. Dag Tveiten kan komme frem.